For den unge Størmer var særlig damene fascinerende, fulle av hemmeligheter og gåter. Det var egentlig en usannsynlig frekkhet etter å søke visuell kontakt med ukjente kvinner på åpen gate. Et brudd på et av de strengeste tabuer i tiden. Men kameraet gjør ham modigere. Gjør at han våger å nærme seg dem. Han taler om det å være åndsnærværende, smile og hilse og få et bedårende blikk igjen. Det er viktig å knipse i riktig øyeblikk. Bildet blir mislykket hvis han er for engasjert.